Våren står for døra, og det er ikke akkurat trøsken du kanskje tenker på nå. Men det er kanskje nå, før du sår, du bør tenke på hvilke tresker som skal gjøre jobben for deg når høståndet kommer. Fendt 5255 PL er en skurtresker med fem halmristere og bredt treskeverk. Den har en motorstørrelse på 260 hestekrefter. Korntanken er på hele 8500 liter. På denne treskeren så sitter et skjærebord som er 20 fot. Treskeren er utstyrt med Fendt sitt paralevel avvatringssystem. I praksis så innebærer det at du får en tresker som avvatrer sideveis i inntil 20% sidehelling. På denne treskeren så er firehjulstrekk standard, og selvfølgelig så har du også avvatring på skjærebordet. Så har vi et MCS treskeverk. Dette innebærer at vi i framkant på loelevatoren har en powerfeed innmatevalse som skal bidra til å mate loa jevnere inn i treskeren. I tillegg så har vi en kjerneutskiller etter hovedslageren. Vi har en tresker med dobbeltslager, og det som er unikt på den treskeren her er at broa under den andre slageren kan slås opp og ikke tas i bruk. På Fendt 5255L er det et Proline førerhus. Her er det lagt vekt på god ergonomi og et flott arbeidsmiljø. I dette førerhuset så er alle betjeningselementer plassert ergonomisk til høyre for førersetet. Vi har den progressive kjørespaken med betjening av skjærebord, vinne og tømmeskrue. Dette er en progressiv kjørespak som innebærer at jo mer du fører spaken framover, jo raskere vil treskeren akselerere under kjøring. Inn- og utkobling av ulike elementer gjøres med vippebrytere. Vi har treskeverk, skjærebord og parkeringsbrems på enkelt betjente brytere her. Vi har også et membrantastatur hvor vi betjener treskeverk og solkasse i tillegg til halmkutter. Vi har også et panel hvor vi styrer alle funksjonene på avvatringen på treskeren. Her har vi også Fendt sin Variotronic terminal med 7 tommer størrelse. Her stiller vi enkelt inn treskeren sine innstillinger etter hvilken type vekst vi skal treske. Har du spørsmål eller vil vite mer om denne treskeren, så ta turen innom ditt nærmeste eiksenter.